Hvor kommer det fra, hunden? Hvor kommer den fra? Hvor er det, du kommer fra? Hvor kommer det fra? Norsk? Ja, kom ind på hunden, kom ind. Kom ind. Og så, det var en fin hund der. Det var fint. Han er to stykker. Han var fin. Han er. Kom der, kom der. Hvad heter han? Arnold. Arnold, kom her. Arnold Svarsnegger. Aha, han er seg på den stekkeren der. Det er litt farlig. Han drar, så det. Ja, den drar han verre Svarsnegger han der. Hva heter denne hunden din da? Blondie. Blondie? Du heter Blondie, du er Blondie, du også passer fin. Arnold og Blondie. Ok, takk så mye. Hva heter karen din da? Min far? Nei, det er karen. Carly, Carly heter hun. Carly, det her kan du se på YouTube i kveld. Ja. På YouTube, Samson Musikkshow. På YouTube. På YouTube. Ja. Samson Musikkshow i et ord. Ja, da skal jeg titte. Samson Musikkshow i et ord, ja. Altså ingen punktum. Nei, skal jeg gjøre det? Ja, ja, det. Hyggelig å treffe deg. Ja, ja, hei da.